Hei, Star. Hva skjer? Vær hilset, venn Cyborg. Jeg skulle akkurat til å gi hetta på benken. Lei for det, men jeg har sagt frus på benken. Hei, jeg sa frus på benken først. Dere to kan krangle om benken fus hele dagen, for jeg har skaffet meg dammfus. Hei, jeg sa jo det. Ikke noe fus her i hagen. Hva er det de gjør her? De fikk hetta, så jeg inviterte dem. Men jeg sa det jo! Hagen min er hemmelig! Ja, jeg skjønner. Ingen må få vite om dette stedet. Beliggenheten dør med oss. Jeg kommer til hagen for å slippe dem! Det var kaldt, jo. Men jeg skjønner det. Ah! Blomstene! De var alt for fargerike. Ta det rolig, Star. Jeg skal bare slippe inn litt sol, og så vil blomstene få det bra. Og se! Jeg gjorde dammen om til et kult boblebad. Men hva med fiskene? Å, Klumpelump! For en tragedie! Han har møtt sitt endelikt! Hva? Nei! Han bare kuler'n sånn som oss. Ikke sant, Klumpelump? Å, han er død. Du har ødelagt fristedet mitt! Jeg betrodde deg om den hemmelige hagen! Jeg søkte tilflukt her, og du bæsjet på den! Dere har alle bæsjet på den! Star, slapp av. Du får hetta. Fase 1, fase 2, fase 3, fase 4. Å nei! Det må være fase 4 av å få hetta! Da får man faktisk hetta! Wow! Den ser skummel ut, yo! Oi, dere! Jeg skjønner ikke dere bæsjer meg! Jeg sa fus på benken! Jeg har allerede sagt benkefus! Hei, benken er min! Fus! Hei! Dere må slutte å si fus! Det er for mye stress! Fase 1, fase 2, fase 3, fase 4! Dette er min feil. Antagelig. Jeg er nødt til å få tatt hetta fra de gærningene som har hetta! Hage! Hage! Jeg må lage en hage! Hva far Star hadde i den hagen? Blomster! Og så en benk! Fiskedam! Altså dyr! Jeg trenger noen dyr! Oh boy! Jeg koser meg skikkelig i denne herlige, avslappende hagen! Den har blomster! Og fiskedam! Og en benk! For en vakker hage! Så fredelig. Kanskje du vil komme og sitte på denne fine benken? Avslappende. Så god mot bakken. Jeg er så lei for at jeg ødela hagen, Star. Du betrodde meg en hemmelighet, og jeg sviktet. Du er tilgitt, venn Cyborg. Du ville bare hjelpe venner i nød. Så la oss nyte freden og roen i denne nye hagen.